Videomøter et godt samarbeidsverktøy når vi ikke befinner oss på samme sted. Den med på å bryte ned geografiske grenser. Og i denne videoen så skal jeg vise deg hvordan du bruker Microsoft Teams som et samarbeidsvideomøte når du skal samarbeide med medstudenter. På Høgskolen i Østfold og mange andre steder så har vi tilgang til Microsoft Teams. Og det du ser på skjermen bak meg nå, det kalenderfunksjonen som du finner borte til venstre, der du planlegger eller starter Teams-møter. Du kan selvfølgelig også gjøre det i Outlook hvis du bruker den som kalender. Men nå skal jeg vise hvordan du planlegger dette her inn i selve Microsoft Teams-verktøyet. Det to måter å gjøre dette på. Den første måten, det at du planlegger et møte. Da går du inn på et eller annet klokkeslett, du kan enten trykke her oppe i høyre hjørne på nytt møte. Det gjør akkurat det samme om du trykker der oppe, eller du går og trykker inn et fysisk sted på kalenderen. For eksempel her klokken 14.00 på julaften. Der går jeg inn og planlegger en Donald Duck-sesjon, og jeg skal legge til noen av kollegaene mine, så jeg klikker inn og inviterer de med. Jeg limer enten inn e-postadressen, men hvis du inviterer noen som innenfor din egen institusjon, sånn som Høgskolen i Østfold, så begynner jeg å skrive Sonja her nå, og så kommer Sonja opp i forhold til de som der. Så på den måten så inviterer jeg med. Så må jeg selvfølgelig sette dato og klokkeslett når han starter og når han slutter. Og da dette et nettmøte, skal det være haket det her for nettmøte. Jeg kan legge inn informasjon her nå, og så går jeg inn og så trykker jeg på send. Nå sender jeg ut den invitasjonen til mine kollegaer, slik at de får en invitasjon på e-post og en oppføring inn i kalenderen sin. Og som du ser her nå, så står dette møtet på min kalender. Det var den første måten vi kunne starte opp et samarbeidsmøte på. Og så det neste. Det når du impulsivt, og nå føler du at du vil starte et møte akkurat her og nå. Og da har du en funksjon i Teams som heter Møte nå. Jeg klikker på Møte nå, og så velger jeg at det skal ha et navn. Møte med Magnus kaller jeg den bare, og så trykker jeg på Start møte. Nå starter jeg opp et videomøte. Jeg må gå gjennom en del innstillinger her. Jeg må velge hvilken mikrofon, lyd jeg skal ha og så videre. Og så må jeg gå og velge hvilket webkamera jeg skal bruke. Det får jeg hvis jeg trykker på denne stjerna her, og så går jeg bort til høyre, og så kan jeg velge ut høyttaler, mikrofoner og hvilket kamera for eksempel som skal brukes i dette tilfellet. Og så etter det så trykker jeg på bli med i møte. Nå har møtedeltakerne kunne fått en e-post på samme måte som jeg akkurat viste ved at man deler via å sende en e-post. Jeg kan også legge til deltakere i samtalen, men jeg kan også kopiere en møte til innkobling. Det gjør jeg nå, trykker jeg på den, og nå den på utklippstavla mi slik at jeg kan sende den til noen. Og jeg velger selvfølgelig Teams å sende denne møteinnkallingen. Samtidig så får jeg en mulighet til å vise hvordan dette også kan gjøres i vanlig chat i Teams. Jeg går og trykker på chat, så trykker jeg på ny melding, og så velger jeg Sonja, og så velger jeg Ole. Og så disse inne, og dette da historien fra tidligere samtaler mellom oss. Nå kan jeg gå inn, og så kan jeg lime inn denne lenken til dette Teams-møtet. Jeg kunne også gått opp i chat-verktøyet og trykke på møte nå, og så hadde vi kommet inn i dette verktøyet. Men jeg går nå inn, og så sender jeg de i chat, og så går jeg tilbake til mitt møte og venter på at de skal komme inn og bli med meg i dette møtet vårt. Da har jeg fått inn kollegaene mine, Sonja og Ole. Velkommen. Takk. Takk. Hvis dere ser hos Sonja, så har Sonja nå erstatt ut bakgrunnen sin med et bilde. Mens Ole, du har valgt å gå inn og erstatte det med en blur av bakgrunn. Hvis du ønsker å gjøre noe tilsvarende for å dekke rotet bak deg i rommet for eksempel, så går du inn på drop-down-menyen til høyre her for kamera, og så kan du velge forskjellige bilder og videoer. Man kan gå inn på flere effekter, og her kan man legge til eksisterende bilder,
eller man kan laste opp sine egne bilder. Nå valgte jeg et bilde av noe norsk natur, og så legger jeg inn den I bakgrunnen. Legg merke til, det ikke helt perfekt, altså du ser litt omriss rundt, men det måter å skjule eventuelt bakgrunn, som kan være like veldig greit når du bruker det med elever. En praktisk ting når vi snakker I møter med flere enn så mange som vi nå, jo chat. Så hvis man trykker på chat-ikonet som dere ser her oppe på toppen, så har vi en chat-kanal som Ole og Sonja nå kan skrive inn I, og vi vil få det opp ved siden av. For eksempel I undervisningssammenhenger så kan studenter stille spørsmål I chatten mens læreren underviser og av og til ta en pause der den titter på hva som blir skrevet I chatten. Nede til høyre nå så ser vi indikasjoner på at Sonja og Ole holder på å skrive. Nå ser dere at Ole holder på å skrive nede til høyre, og når han sender den inn så kommer han opp, og det var noen kule solbriller fra Ole. En annen ting vi kan gjøre I møter med mange hvis vi vil be om ordet, det å heve hånda vår. Og hvis vi trykker på rekk opp hånda her, så rekker vi opp hånda, og så tar vi den ned igjen ved å trykke på knappen. Det finnes også muligheter med andre emojier I forhold til å gjøre det. Nå ser dere at Ole rekker opp hånda. Andre måter man kan reagere på finner man på denne smileyen som dere ser på oppgavelinjen her oppe. Nå kan jeg for eksempel legge ut et hjerte og si at jeg veldig glad I dere. Og så legger jeg ut det på skjermen I forhold til det når jeg snakker. En ting som veldig praktisk å gjøre I forbindelse med undervisningssammenheng, det jo å dele skjerm, slik at vi kan sitte sammen og jobbe på samme dokument. Sonja, det ikke så lenge siden, jeg tror det senest I går, som du og jeg satt I et fysisk møte sammen. Og da mener jeg husker at vi sa til hverandre at neste møte, det tar vi digitalt. Ja, det stemmer det faktisk. Og det bygger jo på at det enklere for oss å se skjermen samtidig og skrive inn I det samme dokumentet for eksempel, som det å sitte ved siden av hverandre flere stykker rundt en PC. La oss se hvordan dette gjøres I Teams. Vi går på del oppe til høyre, og så må vi velge hvilken skjerm vi ønsker å dele. Jeg har to skjermer, derfor må jeg velge. Og nå deler jeg denne skjermen. Jeg får et visningsbilde av den andre som snakker I dette vinduet som jeg kan flytte rundt. Men her det for eksempel et dokument. Og her kunne jeg jo nå gjort på følgende måte. Jeg kunne gått inn, begynt å skrive I dette dokumentet. Jeg kunne delt det med dere, slik at dere også fikk lov til å være med og dele. Så jeg velger å alle som har koblingen her, de kan redigere. Trykker jeg på bruk, og så kopierer jeg. Og så går jeg tilbake til chatten vår. Og så går jeg inn, og så limer jeg inn lenka til dette samarbeidsdokumentet som dere nå kan gå inn og skrive I. Og dere kan jo si hei fra, så vi viser hvordan dette fungerer I praksis. Og I veldig mange sammenhenger nå så ser jeg OA, Ole Andreas Wang, som inne med cursoren sin. Jeg ser også opp til høyre at nå kom Sonja inn I forhold til. Så I en samarbeidssituasjon så skriver nå både Ole og Sonja og jeg inn I samme dokument, mens vi ser hverandre, hører hverandre, og dette en veldig god arena for samarbeid, der vi både kan se og høre og snakke med hverandre samtidig. En annen måte man kan dele på å dele en tavle. Og hvis jeg nå går på samme knappen del igjen, så finnes det et valg der som heter Microsoft Whiteboard. Da trykker jeg på den. Så må jeg opprette en tavle for kommunikasjon hvis jeg ikke allerede har opprettet en. Her ser vi har lagd noen tidligere. Jeg lager en ny nå, trykker tavle. Og her finnes det nå mange forskjellige maler for samarbeid som jeg kan velge mellom. Hvis jeg nå velger å ikke bruke noen av de, så bare trykker jeg på X her, og da vi på et område. Og Sonja Ole, nå ser vi at Sonja sin innsetningspunkt står det Sonja på. Og nede på bånd på skjermen her dere, så finnes det forskjellige verktøy. For eksempel håndskriftverktøy. Nå kan jeg skrive hei med rød skrift på skjermen. Hadde jeg hatt en touch-skjerm, så hadde jo selvfølgelig dette vært lettere. Ole satt inn en klisterlapp. Du har også brukt denne funksjonen på å sette inn en klisterlapp. Her finnes det emojis, så hvis jeg vil sette inn et hjerte, så kan jeg gjøre det på skjermen nå med å sette inn dette her. Dette en test, ja det liker jeg, så kan jeg sette inn det på en måte. Så kan jeg jo sette inn vanlig tekst også, bare gå til et sted på skjermen og skrive inn tekst som jeg måtte ønske.
Vi har flere muligheter her på denne hånda for eksempel. Da går jeg inn og skal forandre på, her kan jeg trykke på å gjøre tekst større, mindre og så videre. Så for å flytte meg rundt på teksten, men her bruker jeg zoomehjulet på musa mi for eksempel, på å zoome inn og ut, for dette et veldig stort ark som vi jobber sammen med akkurat nå. Det andre funksjoner noen av dere andre vil trekke fram? Du kan også sette inn dokumenter. Ja, videoer, kommentarer. Bilder, PowerPoint, Word. Her det altså egentlig bare fantasien som stopper deg i forhold til dette samarbeidsområdet. Og det veldig praktisk da, at vi på en måte ser visualiseringene av vanligvis når man satt med egne notater hver for seg tidligere. Nå kan vi ha et felles sett med notater, og vi kan ha en visuell støtte når vi prøver å forklare noe. Det viktig å skjønne at denne hånda som vi har her brukes til å flytte seg rundt på skjermen, og at man zoomer seg inn og ut med dette scrollhjulet. Vi har også flere alternativer. Hvis vi trykker inn på disse tre prikkene som Ole nevnte, så det mulighet å sette inn dokumenter, koblinger og bilder, og man kan ta utgangspunkt i en mal når man bygger dette samarbeidsområdet. Når aktiviteten ferdig, så har vi en mulighet til å gå opp i høyre hjørne og dele denne tavla med andre personer, og da må man skrive inn disse personene, for mens man vanligvis kan dele utenfor institusjonen man jobber på, for eksempel fylkeskommunen eller kommunen, så tillater ikke dette verktøyet fra Microsoft som heter Whiteboard, tillater ikke at vi deler utenfor egen institusjon. Så da må vi gå inn og skrive navn på en gruppe eller personer i forhold til å få en delingskobling for å kunne dele videre. En funksjon jeg veldig glad i forbindelse med for eksempel veiledning, jeg mener jo at det veldig lurt å gjøre opptak av veiledningsmøter, slik at studenten kan se veiledningen flere ganger. Og det kan både lærere og studenter gjøre hvis man går inn på mere på disse tre prikkene, og så ta opp og transkribere. Akkurat her jeg sitter nå på Høgskolen i Østfold, så det ikke mulig å transkribere, det kanskje aktivt når du ser denne videoen, men nå trykker jeg på start innspilling. Da starter vi et videoopptak, det kommer en melding på skjermen at det blir gjort opptak, og dere ser oppe i venstre hjørne at det blir tatt opptak av dette møtet. Så fullfører vi møtet med det opptaket vi ønsker å gjøre, og når vi ønsker å avslutte opptaket, så går vi tilbake på samme sted, og så trykker vi på stopp innspilling. Og jeg trykker så på stopp. Akkurat nå så befinner knappene seg oppe til høyre hjørne i Teams, men du ser kanskje på denne videoen når Teams har forandret seg, for det gjør det jo ganske ofte dere. Så disse knappene av og til de nede, av og til de opp, og så flytter de seg rundt og sånt nå. Så hvis det ikke ser akkurat likt ut hos deg, så får du klikke deg litt rundt for å prøve å finne det. Og med det så tror jeg at jeg sier takk for dette møtet, kollegaer. Takk. Og da trykker jeg på forlat dette her, og i og med at det var jeg som initierte møtet, så avslutter jeg også møtet her oppe. Her oppe finnes det mulighet at jeg forlater det. Da kunne Ole og Sonja fortsette møtet uten meg. Men hvis jeg avslutter møtet, da får ikke dere lov til å ha møte uten meg. Så det møtearrangøren den som på en måte formelt avslutter møtet, og det gjør jeg nå. Takk skal dere ha. Og nå trykker jeg på avslutt på skjermen. Og da jo det store spørsmålet, hvor ble det av denne innspillingen? Og den innspillingen, den finner du i chatten din. Den ligger da over en samtale her, møte med Magnus Nord står det, og der ligger innspillingen. Og dette møtet vårt, det ble på 29 sekunder. Dette møtet ble liggende i 30, 60 eller 90 dager, men den forsvinner av seg selv hvis det ikke du går inn på disse tre prikkene og åpner den i Stream for så å lagre denne her. Hvis jeg skal dele denne med elevene mine, så trykker jeg hent kobling, og så får jeg en delingskobling jeg kan kopiere og gi ut til elevene mine. Hvis jeg vil se på opptaket, så går jeg inn på selve opptaket. Da står det dato og klokkeslett og tittelen på møtet. Jeg kan trykke på stream. Gjort opptak, og dere ser oppe i venstre.
Og hvis jeg vil forevige den altså, så trykker jeg på åpne i Stream. Og da får jeg opp denne tjenesten i Stream, og jeg kan velge å gi den et annet filnavn hvis jeg måtte ønske det, og jeg har muligheten til å legge til kommentarer, jeg har muligheten til å legge til for eksempel teksting av video, hvis jeg vil generere teksting og så videre. Så inni her så er dette nå flyttet seg fra møteverktøyet Teams inn i Stream, som er videoopptaksverktøyet til Microsoft. Det er ditt om å flytte deg hvis du ønsker at denne skal bli værende her også for ettertiden. Og hvis du ønsker en annen dato, som du ser her nede, så står det 120 dager. Da må vi trykke på den, og så må vi velge en annen dato for utløping. Og da må jeg gå eventuelt langt frem i tid da, hvis jeg ønsker at den skal være med meg lenge. Hvis jeg ønsker å bevare den permanent, så må jeg gå her på flytt til og velge et annet sted i OneDrive der jeg ønsker å lagre opptaket mitt.